Men det utrolig gøye nå jo at vi har laget en guida Peer Gynt-tur. Ja. Og jeg utrolig glad for at denne kjentmannen her fra Peer Gynts rike, Svein Stulla, ja, har rett og slett laget dette programmet. Og vi har laget en to turer, ikke det? To turer, ja. Den ene er med bil, og den andre er til fots. Så det er veldig stor forskjell i lengden på disse turene. Den ene går opp i fjellet, så du ser inn i Rondane, og da kjører du bil, og den konsentrerer seg om sangen og eventyrene av det som Ibsen har brukt i Begynt, og som han har hentet herfra, fra Vinstra-området og fra Gudbrandsdalen og hele Peer Gynts rike. For det er jo nemlig veldig mange som ikke vet hvorfor Peer Gynt blir spilt her ved Gålevatnet. Ja, det vet riktig. Du, og det vet jeg. Men det får du virkelig lære mer om når du hører denne teksten. Ja, og jeg forteller litt om tilblivelsen av Peer Gynt ved Gålevatnet, og tar tak i enkelte scener og sånne ting, for litt historien om Peer Gynt ved Gålevatnet, hvordan forestillingen både hvordan den ble til, og hvordan forestillingen skrider fremover som små klipp. Og det er morsomt å finne da steder i nærheten av Gålevatnet som representerer de locationene som er hentet ut fra området her og puttet inn i stykket til Henrik Ibsen. Så det er veldig morsomt. Så det er veldig, veldig sånn morsom og litt rar tur. Det er en blanding av teater og faktisk å være ute i friluft og fornemme, tenke og ha det innmari deilig. Og tenk, Peer Gynt, han er egentlig herfra. Så møter han huldre og grønnkledde og forskjellige små figurer fra stykket. Og vi får høre om Ibsen, som faktisk var her. Og det var her han lærte seg alle de historiene som ligger i stykket. Han ble kjempeinspirert av å være her på den turen han hadde opp gjennom Gudbrandsdalen over til Vestlandet. Og kan si at disse huldre-eventyrene til Asbjørnsen, de har vært utgangspunktet for dette her. For det er jo samlet mange av disse historiene tidligere, som Ibsen hadde hørt om da han kom hit. Men det han brakte den kunnskapen med seg opp hit, og ble veldig tent når han var her og møtte mennesker som kunne fortelle ordentlig om dette her. Og han sier at det begynte å lagre seg og gjære et stykke inni han når han hørte om disse sangene som var så fantastiske. Og det ble da det verdenskjente Peer Gynt. Gled dere til å ta den turen. Og takk til Svein som tar oss med. Det har vært en glede. Sann glede.